Fag- og kompetanseutvikling i kommunehelsetjenesten. Er det det muliges kunst? Er det en skikkelig ekstravagant balanseøvelse? Er det en never ending story? Er det veldig, veldig dyrt? Det er veldig, veldig dyrt. Jeg tror det eneste som er mer kostbart og ressurskrevende enn fag- og kompetanseutvikling i kommunehelsetjenesten, det er mangel på fag- og kompetanseutvikling i kommunehelsetjenesten. Det er veldig, veldig dyrt å la det være. Derfor så blir vi jo ekstra glad da, som helsepersonell når vi har helsemyndigheter, både politisk og faglig, som gir oss, hva var det en tidligere foredragsholder sa i dag, seige, gode dokumenter som gir god føring, tydelige styringssignaler på hvilken standard og hvilke kriterier vi skal bygge kompetanse og utvikle faget vårt etter, som tar inn i seg forskningen, sånn at vi kan ha best mulig, jeg vil ikke si garanti, men så nærme det går an å komme, at vi velger de tiltakene som har effekt. Vi har mye å gjøre, og mange som trenger oss. Vi trenger ikke å bruke tid på det som vi ikke er sikre på at virker. Jeg har vært sykepleier i ganske mange år, og jeg har vært utsatt for ganske mange sånne dokumenter. Og det er egentlig en veldig, altså jeg må si det er en udelt glede å se hvor gode de blir. Nå går det jo faktisk an å bruke de. Det var ikke like greit på 80- og 90-tallet. Da ble de veldig fine oppe i bokhylla. De var ofte veldig pene på ryggen, sånn at det ble liksom et fint sånn fargespill i bokhylla av det. Nå er det aktive arbeidsdokumenter som også blir operasjonalisert i gode strategier, i rapport. Vi finner det igjen i beskrivelser av standarder, vi får nye veiledere og vi får forskrifter som gir veldig god retning på hvordan vi skal drive arbeidet vårt videre. Veldig fint. Men den er fortsatt helt godt egnet til en skrivebordsskuff hvis vi ikke vet hvordan. Og dessverre så er kanskje de helsefaglige utdanningene ikke sterkest preget av metodekunnskap, i forhold til å sette kunnskap ut i livet. Og vi vet hvor lang tid det tar fra forskningsresultater foreligger til den gode kunnskapen når brukerne våre. Så når vi har alle disse gode føringene, vi har myndighetenes føringer for hvordan vi skal utøve praksis, hvor standarden skal ligge, hva som er må-kravene og hvor kvaliteten skal ligge. Det er veldig, veldig bra, og det er et veldig godt utgangspunkt for at helsepersonell begynner å tenke, reflektere, ønske. Tenke det og ønske det. Hvor vil vi hen med vår praksis? Men for at vi skal videre til å ville og gjøre, så må vi gjøre en øvelse for å få til virkelig fagutvikling og kompetanseheving i tjenestene, så må vi gjøre en analysejobb. Det hjelper ikke å vite hvor godt det skulle ha vært hvis ikke du vet hvilken materie du håndterer der hvor du faktisk jobber. Så vi må gjøre oss opp en oppfatning av hvilken kompetanse akkurat de brukerne vi har trenger for at kvaliteten på den tjenesten de har rett på og de har behov for, at den får rett kvalitet. Vi må vite hvordan landskapet ser ut for at vi skal velge rett kjøretøy uansett om vi er klar over hvor standarden ligger. Vi må vite hvilke krav til kvalitet som ligger til den tjenesten vi skal utøve til akkurat de brukerne, og ikke minst spørre de, hva er det som er viktig for deg? Hvordan skal vi rigge denne tjenesten? Hvilken kompetanse skal vi bygge for at vi skal møte akkurat ditt behov? Det er jo et modig spørsmål å stille. Men sannsynligvis så sparer vi oss for ganske mye plunder og heft ved å gjøre det, for da blir vi mer treffsikre på det vi gjør, og det blir antagelig billigere i det lange løpet. Og så må vi gjøre denne evinnelige øvelsen med å kartlegge kompetanse. Og da vet jeg at mange får litt sånn lettere atopiske fornemmelser. Og liksom, vi har vært igjennom mange krevende og ikke fullt så fruktbare kompetansekartleggings... Er det noen som ikke har gjort kompetansekartlegging noen gang? Nei, ikke sant? Det har vi alle gjort. Så det er en vanskelig øvelse. Men vi må jo gjøre det. Vi må vite hvilken kompetansebeholdning vi har.
Og vi må vite hvilken kvalitet på tjenestene vi faktisk har. For det vi skal gjøre med å se disse to tingene opp mot hverandre, det jo å finne det gapet. Vi skal identifisere det hølet som gjør at vi skal bygge kompetanse, identifisere hvor vi skal drive fagutvikling, hva det vi trenger av tjenesteinnovasjon eller tjenesteutvikling i vår tjeneste, eller det rett og slett forbedringsarbeid vi skal i gang med i vår tjeneste. Da må vi gjøre denne analysen og spørre oss selv, bygger vi rett kompetanse, og møter vi brukerens behov for kvalitet ved å bygge kompetanse på den måten vi gjør. Vi må være strategiske i kompetansebyggingen, sånn at vi når det målet vi skal. Og da tenker vi, da vi vel der da, for da, har vi, liksom, da vet vi hva myndighetene vil, og så vet vi så, hvordan landskapet ser ut, der hvor vi jobber og hva brukerne vil. Ja, da vi ganske godt på vei. Da må vi finne ut hvordan vi skal komme dit målet lyser for oss fremme i det fjerne eller i det nære. Vi må velge metode. Og vi nødt til kanskje å bli litt bedre på å bruke metoder og bruke, altså ha et sånt bevisst forhold til valg av metoder, sånn at det besvarer de spørsmålene vi har i praksis. Det det å implementere ny kunnskap i praksis, skal vi ha et fagutviklingsprosjekt, da må vi ha medarbeidere som behersker kompetansen i å omsette teori til praktisk handling, sånn at det kommer pasientene til gode. Har vi avdekket et forbedringspotensiale, så vi skal ha et forbedringsprosjekt, så må vi kunne forbedringsmetodikk. Og dette kompetanseheving i seg selv for å få til den sekundære kompetansehevingen som skal til for at kvaliteten skal bli bedre. Beklager altså, men sånn det. Det en litt sånn totrinsrakett, dette her, minst. Og jeg har jobbet i 10 år på utviklingssenteret i Akershus, og jeg har veldig mange gode diskusjoner med kolleger rundt i mange kommuner i Akershus og andre steder. Og det spørsmålet jeg oftest får, det nå har vi hørt at det kommet en ny veileder, en ny retningslinje på et eller annet. Vi ser at det noe avvik i vår virksomhet, på vårt sykehjem eller i vår hjemmetjeneste. Vi vil så gjerne jobbe med dette her, og vi vil så... Men vi vet ikke hvordan. Kan du hjelpe oss med hvordan vi skal jobbe med dette? Og det hvordan, det de metodene, rett og slett. Og de jo lykkeligvis generiske. De kan du jo overføre fra trykksår til ernæring til hva det nå måtte være. Men øve oss i god metode. Og skal vi utvikle gode kompetansehevingstiltak, skal vi drive med opplæring og undervisning, da må vi også gjøre det på en kunnskapsbasert måte. Ikke arve en annens PowerPoint-presentasjon eller laste ned noe som du synes så litt fjongt ut fra nettet. Innholdet skal være kunnskapsbasert, og metoden du bruker skal være det. Det skal passe på det tema som det skal drives opplæring i. Noe egner seg å stå fra en talerstol som dette her og predike om. Andre ting må du kanskje være hands-on og lære av den som faktisk utøver det. Og det må vi gjøre en kvalifisert vurdering av. Så for eksempel å lære seg å bruke den didaktiske relasjonsmodellen, det er et godt råd. Det har jeg veldig, veldig stor nytte av. Så når man gjør denne analysen da på forrige bildet, så ser man kanskje at her det behov for at vi skal utvikle tjenestene våre. Da må du bruke en metode som utviklet for å utvikle tjenesten. For eksempel samveisveikart, som en metodikk, veldig mye brukt i kommunehelsetjenesten. Det jo fantastisk hvordan dette her har spredt seg rundt om, for å bidra til god og systematisk tjenesteutvikling i kommunehelsetjenesten. Da vi vel der da, eller? Nå vi vel der sånn at vi driver med fagutvikling og kompetanseheving. Ja, på sett og vis så vi det. Men det som den virkelige utfordringen som alle sier som jobber med dette her, det når du kommer til implementeringsfasen, når det faktisk skal ut i livet. Det du har lært i en utdanning, det du har fått ut av en hospitering, det du har gjort i et prosjekt, det du har lært på en videreutdanning, det du har gjort ved å ansette en person med en mer kompetanse i forhold til det du har fra før av.
da det jo egentlig 1000 kroner spørsmålet. Hvordan skal vi få dette til å leve, og hvordan skal dette bli varige forandringer som vi har, som vi kan dokumentere fører til forbedring I praksis. Og det egentlig skjæringspunktet mellom de tre områdene der, det å vite hva som standarden på god kvalitet I praksis, det å vite hvordan din egen praksis ser ut, og hvilken kompetansebeholdning du har, og I hvilken grad du I stand til å imøtekomme kravene til kvalitet og brukernes behov, og hvilke metoder du behersker. Kanskje du må ha hjelp til å gjennomføre et prosjekt, kanskje du må sende noen på en utdanning for å lære seg en metode, rett og slett, for å få det til. I kryssningspunktet der, så ligger implementeringen, og jeg tror I hvert fall at vellykket implementering helt avhengig av at alle disse områdene på plass. Så kunne jeg selvfølgelig nå ha snakket I 9 minutter og 19 sekunder til om, alle, om disse ulike metodikkene, eller gått litt dypere inn I det, men jeg tenkte at jeg ikke skulle gjøre det. Jeg tenkte at jeg heller skulle presentere dere for tre gode venner av meg, tre dyktige fagfolk som jeg har stor glede av å kjenne og lære ting av, og som har veldig mye av det I seg, og måten de jobber med fagutvikling og kompetanseheving på, som gjør at de lykkes I veldig mye av det de gjør. Og det Heinz Diehl, og som jeg skal presentere litt etterpå. Tema for det han jobber med, det, og som jeg skal presentere, det det med kunnskapsbasert praksis. Å få etablert en kunnskapsbasert praksis I kommunehelsetjenesten. Evelyn Jakobsen, som jobber I Bærum kommune, hun opptatt av mange ting, blant annet det med riktig legemiddelbruk I hjemmetjenesten. Og så det Siv Linderud, som min egen kjære kollega I utviklingssenteret hos oss, som jobber mye med det å utvikle god observasjonskompetanse hos de ansatte I kommunehelsetjenesten. Og når jeg spurte dem da, I forhold til dette med å tenke det, og ønske det, og ville det, og gjøre det I forhold til det området de har jobbet med I egen praksis, så sier Heinz, han pleie- og omsorgsleder I Feie kommune, som en liten øy uten fastlandsforbindelse I Nord-Hordaland, det vel sånn cirka 600 mennesker som bor I Feie kommune. Og som pleie- og omsorgsleder der sånn, så disponerer han 14 årsverk. Fire av de sykepleiere. Det bor 14 beboere på sykehjemmet der, og det 15 brukere I hjembaserte tjenester. Sånn det å være helse- og omsorgssjef, eller pleie- og omsorgssjef I Feie kommune. Heinz, han en solid kar med veldig mye kunnskap, og han tenkte og så at de hadde veldig store utfordringer I deres veldig lille begrensede fagmiljø med faktisk å implementere ny kunnskap I praksis. Dette plaget han ganske kraftig, og så hadde han mye mer kompetanse I forhold til det å jobbe metodisk med kunnskapsbasert praksis. Så han satte seg et mål. Han ønsket at I løpet av, dette noen år tilbake nå, at innen 2015 så skulle Feie kommune være kjent for å ha en helsefaglig praksis som kunnskapsbasert. Det et ganske hårete mål når du har 14 årsverk og fire av de har høyskoleutdanning. Det må jeg virkelig si altså. Det var et drivende ønske og et drivende mål han satte seg. Og så gikk han litt over I den der ville fasen. Hva gjorde du da? Sier jeg liksom når du kjente at liksom du fikk noe drive og du kunne liksom begynne å operasjonalisere denne visjonen din. Jo, da hadde han sett at de hadde en alt for høy forekomst av trykksår på de få pasientene de hadde I sine tjenester. Og han satte seg det målet at de ville utvikle og implementere en kunnskapsbasert prosedyre for å redusere forekomsten av trykksår. Det om mulig enda mer hårete I forhold til de ressursene han hadde tilgjengelig. Så organiserte han et prosjekt. Han skaffet seg de riktige samarbeidspartnerne innenfor ulike fagmiljøer. Og det var mange han trengte bistand til av det. Og så satte de I gang et prosjekt. De forankret det I kommunen. Han sa, det var jo relativt fort gjort, sant? For jeg satt jo på alle pengene, og jeg administrerte jo arbeidstiden til alle de som skulle være med, så det var jo egentlig veldig greit. Jeg vet ikke om han hadde noen runder med seg selv, eller hvem han snakket med, men han forankret I hvert fall dette her veldig godt I egen kommune.
Og i løpet av en toårsperiode så utviklet de to kunnskapsbaserte fagprosedyrer og fikk de publisert på fagprosedyrer.no etter de kravene som ligger til hvordan slike fagprosedyrer skal utarbeides. Jeg synes det en helt fantastisk prosess de gikk igjennom, og det viser at det ikke størrelsen på ting som egentlig bestemmer om du får det til. Det om du klarer å fore den prosessen med riktig kompetanse. Han sendte alle fire sykepleierne sine sendte han på videreutdanning i kunnskapsbasert praksis, og han sørget for at alle som jobbet i prosessen hadde den nødvendige kompetansen og fikk den nødvendige veiledningen. Det ikke mange kommuner i Norge som har publisert kunnskapsbaserte fagprosedyrer. Føy kommune en av de. Hva gjør du nå da, sier jeg, med dette? Hvordan går det nå med dette? Du må aldri, aldri slippe fokus på implementering, Kari. Sånn. Det må du aldri gjøre. Det det dreier seg om. Å bli god til å identifisere barrierer. De kommer hele tiden, og det må du jobbe med kontinuerlig. Det ikke implementert en gang for alle. Og han ser også at det å jobbe fram prosedyrer på den måten veldig krevende for en kommunehelsetjeneste. Evelyn, hun tjenesteleder på et hjemmetjenestedistrikt i Bærum kommune, som Norges femte største kommune, så vidt jeg vet, med 130 000 innbyggere eller noe i den størrelsen. Det seks distrikt i Bærum kommune, og hun tjenesteleder for ett av de, og hun har fire avdelinger under seg i det distriktet. Hun hadde telt opp antall brukere i dag morges, og det var 708 brukere i Rykkinn distrikt i Bærum, som hennes ansatte har ansvaret for. Og hun har ca. 90 årsverk som skal håndtere dette. Evelyn, hun en meget fremoverlent leder, og hvis dere trenger en foreleser en gang som skal virkelig motivere ledere til å drive med fag- og kompetansearbeid, da skal dere invitere Evelyn Jacobsen. Og hun tenkte at legemiddelbehandling i hjemmetjenesten, det et skikkelig risikoprosjekt. Det høyrisikoatferd. Som leder så følte hun at hun ikke hadde den nødvendige kontroll på om de observasjonene som ble gjort i forhold til virkning og bivirkning av de legemidlene som hjemmetjenesten delte ut, om de ble gjort, det følte hun seg slett ikke sikker på. Og hun ønsket en forbedring av kvaliteten i praksis, sånn at hun hadde bedre kontroll på dette her. Så banket det en mulighet på døra til Evelyn en dag, og det var et spørsmål om hennes distrikt kunne tenke seg å være med og være pilot i pasientsikkerhetsprogrammets pilotering av tiltakspakken bedre riktig legemiddelbruk i hjemmetjenesten. Og da sa hun at ja, selvfølgelig, dette kan være svaret på det. Så gjennomførte de den piloten, og hun sier litt det samme som dere sa fra Sandefjord i stad, hvilket stort utbytte de hadde av å være med i det læringsnettverket som utviklingssenteret eller som pasientsikkerhetsprogrammet arrangerte, og hvordan de lærte av de andre pilotene i det prosjektet. Men hun sier dette må følges opp, det ikke implementert en gang for alle, og lederen den viktigste pådriveren. Og så sa hun en ting til også. Det viktig å ikke spre seg på alt for mange fokusområder. Hold fokus ett sted. Siv, hun fagutvikler og prosjektleder i utviklingssenteret, der som jeg jobber også. Og hun og vi sammen, vi jobbet med å bygge opp god observasjonskompetanse i kommunehelsetjenesten. Det å bli god på å gjøre ABCDE-observasjoner. Det å kunne risikovurdere pasienten, det å kommunisere på en systematisk måte. Og dette hadde vi holdt på med en stund, og vi følte at vi kom ikke sånn helt i mål med den opplæringen. Og så vi på de kursene vi holdt, at det som faktisk manglet, det var at veldig mange ikke behersket grunnleggende ferdigheter i forhold til å gjennomføre målinger av vitale tegn, som puls, blodtrykk, måling av respirasjonsfrekvens, den type ting. Det sånn vi tenker at et helsepersonell et helsepersonell, men sånn det bare ikke. Så da ønsket Siv at vi skulle gjennomføre et arbeid hvor målet skulle være at alle som går på kurs i observasjonskompetanse på forhånd trygge, sånn at de skulle få mer utbytte av det kurset de gikk på. Det å se på målgruppa, hva læreforutsetningene? Bruk av den didaktiske relasjonsmodellen, det var det Siv gjorde.
så ville vi søke fylkesmannen om kompetanse- og innovasjonsmidler som utløste det arbeidet. Prosjektet ble gjennomført, modellen utviklet, utprøvd og evaluert, og omfatter flere ting enn det som var ment i utgangspunktet. Det som jeg synes at disse tre personene har til felles, det en veldig tydelig sånn innstilling til, til fagutvikling og kompetanseheving, at du skal gjøre et grundig forarbeid, og så skal du ta en god mulighet når den dukker opp. For det faktisk sånn at det av og til, når du skal over i den ville fasen og gjøre fasen, så må du ta en mulighet som byr seg. Og muligheten kan være en tilskuddsordning som lyses ut. Det kan være et avvik du får. Det kan være en klagesak du får på pulten din. Det kan være en ny ansatt du får. Det kan være veldig mange ting. Og for at vi skal kunne ta de mulighetene som banker på, så må vi reise oss opp og åpne døra. Og for å få til det, så må du være oppmerksom. Du må ha god hørsel, sånn at du ser en mulighet når den byr seg. Du må ha styrke i beina og i ryggen til å være i bevegelse i det utviklingsarbeidet. Og så må du være ganske modig. Du må ha mot til å møte utfordringer. Litt nysgjerrighet veldig, veldig bra. Da blir det jo gøy i tillegg. Og så må du ha utholdenhet til å gå hele veien. Og skaffe oss gode venner. Ha et godt fagfellesskap for å dele erfaringer og sørge for en felles utvikling fram mot målet, som må være god kvalitet på tjenestene med bruk av fagutvikling og kompetanseheving i kommunehelsetjenesten. Takk for oppmerksomheten.